Konstanse er 6 år. Hun bor på en øy i et hus med en hage, sammen med mammaen og pappaen sin og 6 søsken. Her er det mange kaniner og katter, hester og høner og haner og mange flere dyr. Konstanse er på vei til skolen. Hun går i 2. klasse på Hidra skole. Det er 10 elever i klassen hennes. Nå er det norsktime. Ja. Da, Jonas, har du lyst til å lage et ord? Mm. Nei. Da lurer jeg på hvilket ord du vil lage i dag. Du vil begynne med en I. Blir det tøysord? Etterpå har de gym. I friminuttene blir Konstanse alltid vill og leken. Her får alle tullebasillen. Det gøyeste er å leke med guttene. Når skoledagen er over, er det tid for riding. Konstanse og venninnen Marte har egen rideskole. Så jeg skal hjelpe deg litt fram. Hvis du bare nå kan du se. Hvis du bare nå... Hva? Nei, du må ikke ta en annen. Du må ta en sånn. Sånn. Nei. I dag er Frida på besøk. De bytter på å være ridelærer. Tobias, kom an. Thank you.
Kjempeflink! Sånn, kjempebra!